Stort privilegium å få hilse deg fra Jerusalem ved inngangen til juletiden. Hjemme er det julestemning, det har kommet snø mange steder, det er mørke kvelder og tente lys. Her er det fortsatt varmt og lyse ettermiddager. Og det var her, bare noen kilometer unna, i Betlehem. Maria og Josef kom bærende på din og min redningsmann. De kom til en stengt dør. Det var ikke rom for dem i herberget. Og resten av historien er kjent. De tok inn i en stall, og Jesus ble født der og lagt i en krybbe. Verdens frelser fant veien der det var åpent, og der han var velkommen. For Guds frelsesplan skulle gjennomføres. Og et menneskes nei og en stengt dør kunne ikke hindre hans plan. Vel 30 år senere døde Jesus på et kors noen hundre meter herifra. Han var jøde av Davids ett. Han kom til sine egne, altså jødene, og de tok ikke imot ham, står det. Og i 2000 år har kristne sagt at Gud har forkastet jødene. Og våre kristne forfedre har kalt dem for Kristusmordere og forfulgt det jødiske folk. Men Bibelen ser annerledes på det. I Romerne 11 så står det klart at vi står i gjeld til jødene, blant annet fordi de sa nei til Messias den gangen. Fordi det var gjennom det frelsen kom til oss. Det var for vår skyld det skjedde. Fordi han har en frelsesplan som skal gjennomføres. Så skylder vi å elske jødene og Israel tilbake. De har betalt en høy pris for å være det folket som ga oss Bibelen, som ga oss profetene, apostlene, som ga oss frelseren. For det står skrevet at frelsen kommer fra jødene. Så derfor er vi her, for å vise at om alle andre svikter Israel, så står vi kristne sammen med dem. I takknemlighet, og fordi vi tror at løftene Gud ga til Abraham, og som ble beskrevet gjennom profetene, gjelder fortsatt og oppfylles for våre øyne. Og derfor skal vi tilbake hit med en gruppe sammen med Internasjonale Kristne Ambassade i Jerusalem i oktober måned. Du kan være med. For 2000 år med kristen antisemitisme og erstatningsteologi er i ferd med å bli omgjort til en kjærlighetshistorie mellom jøder og kristne. Vi har samme Gud, og vi har vårt blikk festet på denne byen, der mesteren en dag skal komme tilbake. Fordi han har en frelsesplan som skal gjennomføres. Da skal han sette sine bein på oljeberget bak meg. Og da skal vi alle se det samme. At det var sant det som ble skrevet i juleevangeliet. I dag er det født der en frelser som er Messias Herren i Davids by. Musikk.